Børge. Han heter Børge, han har en historie. Han veldig snill. Skal du vise meg, eller? Ja. Åja, jeg må ta den opp, ja. Jeg er ikke så god på å spille sånn spille. Nei, Den. Eller kanskje nei. Nei, det var ikke den. Den er det. Fikk du gave? Ja. Fikk. Hva slags gave fikk du da? For det første at det virker, det så vi jo veldig godt her, at barna blir veldig engasjerte og lærer seg arabiske bokstaver og språk gjennom det. Så jeg er veldig stolt av det arbeidet som gjøres. Hva har det bra på arabisk? Det to forskjellige, bye bye og masalami. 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 Masalami.